Everybody gives a shit. I'm telling us nobody can tell. Ash. Kan den bare, altså, peek alltid over der nå. Men kan den bringe den? Sykt spett da. Jeg må bare begynne. Hvis det et 4 timer, så da kan jeg, det kan jeg bare gå og legge seg. Faen her, det er rart. Winner, winner, chicken, winner!